Bologna, Italia, midt på 1700-tallet. På universitetet i byen holder professor Luigi Galvani hus. Han sysler både med filosofi og medisin, og deler dessuten kontor med noen veldig uheldige frosker. En vakker dag setter Galvani i gang med et anatomisk eksperiment. Han vil bevise at froskens testikler sitter i beina, og dissekerer i vei på arbeidsbordet sitt. Men Galvani er en mann med bred horisont. Han er ikke bare interessert i testikler, men eksperimenterer også selvsagt med statisk elektrisitet. Historien skal ha det til at den klumsete assistenten snubler, sånn at skalpellen faktisk blir elektrisk ladet av utstyret som står i rommet. Og når ladet metall møter en froskenerve, har froskekadaveret våknet til liv! Galvani har fått en idé, og ved hjelp av systematiske froskesjokk finner han fram til en av de mest grunnleggende mekanismene i menneskekroppen. At både lager og trenger elektrisitet for å fungere. Mer skal altså ikke til for å gjøre historiske viktige oppdagelser. En bøtte frosker, en klumset assistent og en god slump med flaks. Og forresten, frosketestiklene sitter ikke i beina.